har funnet veien på et av bordene i det som er main eventen altså, hvor jeg får lov til å gå rundt og bare kjenne på denne herlige stemningen. Og en som har kjent på mye god stemning, det en mann vi ble bedre kjent med i går. Godeste Øystein Stae som vant denne Pottimet Omaha-turneringen som ble spilt. Og i dag så er det jo klart at vinner man en Norgesmestertittel, så tar man neste på direkten, gjør man ikke det? Ja, man må prøve på det. Det må man. Hvordan har det gått så langt i dag? Nei, det har vært en dårlig start så langt, men det her er et maraton, så vi får bare snu det. Men hvor vanskelig er den følelsen at, beklager, jeg ser du sitter i Big Blind, jeg tillater meg selv et spørsmål til likevel, men altså, hvis du går rett fra det å spille for det første, et Omaha-spill som er litt annen rytme på enn Hold'em, så sitte der med bøttevis av chips, du går seirende ut til å starte home fresh, du er nede på startstack, alle stiller likt, er det vanskelig å omstille seg? Ja, det er klart det er litt vanskelig å omstille seg, men det har gått bra, altså. Det gjør det, har det. Nå har du oppsjon i Storeblind, så du skal få lov å acte. Ja, takk for det. Men i hvert fall her så ser vi en Stae her som forsøker å finne rytmen i Hold'em. Det jeg vet er at 35 000 jetonger på dette tidspunktet her er ikke nødvendigvis lite, selv om det er litt mindre enn det man skal ønske seg.